Her er Caroline og Andreas Mikael. De fikk 11 unger. Hele familien bodde i Kalmbergen utenfor Harstad. Familien ble så stor at de vokste ut av stua. De måtte ha et egen sted for å feire jul til fest. Det har vi gjort helt siden 1930-tallet. Nå skal vi se hvordan man gjør det inne på juletrefesten. Hva synes du er kjekt med den juletrefesten? Det er å treffe folk igjen som jeg ikke har sett på kjempelenge. Hva er det for noe? Hva er kjekt med denne juletrefesten? Jeg gleder meg hver jul for å møte den store, flotte familien. Hva heter babyen? Ja, babyen heter Sverre Nikolai. Hvor gammel er han? Han er 7 måneder i dag. Oi. Vet du, jeg var den første babyen som var på de her juletrefestene. Det var en måned jeg var. Det var i 1936, så lenge siden er det. Og nå er jeg 78 år. Og det er veldig mye. Det er veldig gøy, for man får møte veldig mange familiemedlemmer her, som man ikke har sett på. Hvert år ser man de samme folkene om og om igjen, det er veldig hyggelig. Mm. Så var jo første gangen jeg var her, da var jeg bodde i Oslo. Og da kom vi hjem til Harstad med og mamma Unni Andreasen. Og så kom vi hit, og så sang vi og danset vi, og så traff vi alle familiemedlemmer våre i Harstad. Mm. Jeg synes det er veldig fint å møte hele slekta. Hvorfor er det kjekt å være på juletrefest? Det synes jeg er veldig kjekt, for jeg var bare 2 år første gangen jeg var på juletrefest. Og derfor har jeg vært så å si hvert år, bortsett fra noen år vi var bortreist, vi var rest ute til sjøs. Veldig kjekt. Kjempekoselig å være der og møte hele familien. Synes ikke du det er artig å være her? Ja, kjempeflott at dere kom fra Stavanger og hit. Synes jeg er veldig artig. Why do I come to the julefest? Because I come to see the family. I'm part of the family. But I come a long way. I come from England. I've been coming for 20 years. Chua or? Ja, lang tid. Har du vært snill i år? Ja. Vi gjelder oss, og så gjerne med den. Tenk sånn så familien ut i gamle dager. Og nå ser familien sånn ut. Tenk så mange juletrefester vi har hatt sammen. Kanskje vi skal inn i Gideons rekordbok? Håper vi ses neste jul også!